Stavanger, the most beautiful city. Ja, velkommen til denne aller siste værbloggen ifra Merida på en god stund. Jeg har ikke funnet noen andre som kan sende meg værsnutter, og bare ha disse her tekstene her. Blir det litt kjedelig da, selv om de er veldig informative. Dere ser der er rundt 15 grader langs kysten av Norge. Blant annet i Bergen. Det regner der ikke. Det regner på Sør- og Østlandet, mens det er overskyet og ganske trist vær i Bergen. Men det er i hvert fall ikke regn, så det er i hvert fall noe under dagens sykkel-VM. Ja, da vil jeg bare midlertidig takke for oss her ifra redaksjonen som har lagt disse værbloggene. Det kan jo være at det er noen i Stavanger som plutselig begynner å sende meg en message med værsnutter. Da skal jeg begynne igjen, men inntil det får dere ha en riktig god søndag. Og så satser man på at Norge tar dobbelt i sykkel-VM i dag. Hva? Hadde ikke det vært noe? Imagine that.